hjertelig velkommen til Britt Strikkenær sin podcast, nå episode nummer 4! Først og fremst, tusen takk for alle nye subscribers, er det det heter, tror jeg, på engelsk? Altså, følgere da, på podcasten min. Det er nå kommet opp i 75, tror jeg, omtrent. Fantastisk, morsomt. At, pluss at det er flere som jeg selvfølgelig ser på. Det er kjempetakknemlig for, og kjempegøy. Så det gjør at den blir motivert til å ta en ny episode. Så er det da punkt 2, at Sigurd har bedt meg om å si at jeg må beklage på det sterkeste at episode 4 har tatt litt tid før den kommer ut. Og det er mange grunner til det. Ene grunnen er at jeg har vært ganske så opptatt med det å synge. For 5. november så hadde vokalgruppa mi FAM en konsert sammen med vokalgruppa Pust her på Frøya. Og det gjør seg jo ikke selv, så da kreves det ganske mye intens øving før de kommer. Og når Pust kommer så krever det jo samme øving. Og selve dagen krevdes jo fra morgen til kveld. Men det var verdt hver en sangtone og hver en sangtime. For det var utrolig gøy, og veldig gøy at det kom 250 stykker og hørte på oss. Det er jo veldig takknemlig for. Så den andre grunnen til at det ikke ble podcast nest førre uke, det var at da har vi her på Nerklubben, i barn vår, noe som heter Inn på tunet. Og da kommer det en del unger hit på besøk, og da prøver vi å finne på ganske morsomme ting. Inn på tunet, det er en organisasjon som drives av forskjellige gårder, altså det er aktivitet på forskjellige gårder. Og noen gårder har, det heter også før, eller også heter det nå, tror jeg, grønn omsorg. Og da har de forskjellige aktiviteter på gården. Noen går på rusomsorg, noen går på psykiatri, noen går på dement, og vi har da barn som får komme. Og det er unger som har opplevd litt forskjellige ting. Kanskje ofte er det mange som har opplevd et sånt plutselig dødsfall, som kanskje trenger å gjøre noen positive ting. Kanskje er ganske ny i kommunen, har lite nettverk, og trenger å ha en plass, en god plass å være, og bli litt kjent. Og det er ofte de ungene som er på besøk hos oss. Det er veldig trivelig og veldig positivt, og vi har holdt på med det nå i faktisk over 10 år. Når de kommer hit da, så prøver vi å finne på positive ting da. Og en helg i måneden så har vi noe som heter skrekk og gru helg. Det er jo en, kan si, en norsk variant av Halloween. For da bruker vi å prøve å kjøre litt sånn gårdsrelaterte ting, som for eksempel å lage blodpannekake, og bruke en del av innmaten. Vi har tidligere laget lever på steg, vi bruker hjertet til å steke opp, og kanskje på pizza, eller i taco, eller ja, forskjellig. Og så har vi ofte en sånn labyrint hvor vi har de forskjellige poster da, hvor ungene skal gjøre forskjellige ting. Så det var sist helg, så da var jeg opptatt med det. Innimellom så har jeg jo strikket, men det har vært litt mindre tid på det. For jeg har også vært en tur i Kristiansand på studiet. Og dermed så gikk det noen 3 dager på det. Så ja, travelt. Men i dag, søndag, den, og vi kommer langt nå, 19. november. Nå er det tid for podcast. Og først da, hva har jeg på meg? Hva har jeg på meg? Jo, jeg har på meg snowsmelt shawl. Har jeg på meg, som jeg strikket i februar, fra februar og mars i år. En samstrikk som Helene Stewart, som er designeren, hadde. Og jeg har egentlig aldri strikket så avanserte sjal før da. Vært litt skeptisk til om jeg fikk det til. Men det her var så greit å få til, og så var det liksom steg for steg da, så er det et slags mysterie. Så du fikk en ny oppgave hver uke. Og ja, det er igjen en av de vakreste tingene jeg tror jeg har laget.
Samtidig fikk jeg brukt litt garn som har ligget lenge i skuffa mi, som sånn snacks som jeg kjøpte i utlandet. Det som var fint med Helen Stewart sine oppskrifter, det er at de er utrolig, de er omstendelige da, veldig omstendelige, for det er liksom for hver ny omgang så står det hva du skal gjøre. Men når du er litt usikker og kanskje synes ting er litt vanskelig, kanskje det å forstå engelsk også, så er det veldig brukervennlige oppskrifter, synes jeg. Og man ser også fort framskritt da, og prosentvis hvor langt du har kommet på sjalet, og det er kjempemotiverende. Så veldig fornøyd med Snowsmelt-sjalet som jeg strikket. Anbefaler absolutt å strikke ting fra Helen Stewart. Hun har mange oppskrifter liggende på Ravelry. Så bare ta dere en tur innom og la dere inspirere av det her vakre mønstret som hun har. Jeg kommer sikkert til å legge ut noen bilder etter hvert. Da er vi over på neste tema. Hva har jeg gjort ferdig? Det er jo neste tema. Og sist gang så snakket jeg litt om en utfordring jeg skulle ha fra den 50-årskava med de 40 forskjellige garnnøstene. Utfordringen å strikke opp dem da. Og sist da så la jeg fram 6 bomullsgarn som jeg viste dere. Og nå har jo det blitt produkter av ulike arter. Men de fleste nøstene ble til grytekluta. Jeg synes det å strikke grytekluta er artig. Her har vi nummer 1. Den er kallet ullete grytekluta. Og det er litt sånn etter et mønster som jeg strikket noen lua før. Og det heter Woolly Sheep Hat. Og designeren, nå må jeg kikke her, vet du igjen. Hun heter Sylvie Leek. Og jeg strikket masse lua i fjor av det garnet her. Og jeg synes den blir ganske kul. Artig å se av. Og artig både å strikke lua og grytekluta av det. Så her brukte jeg da Sumatra-garnet, bomullsgarnet. Og det er ganske tjukt og gode grytekluta. Så har jeg da designet egne. Det er da snøfnugg-grytekluten mine. Her har jeg brukt litt sånn veveteknikk nederst, og så litt polkadotta og snølopper. Ja. Og det er jo det jeg synes er ganske gøy med grytekluten. Man kan hoppe og designe og bruke ting litt her og der som man har sett. Så blir det helt dine egne grytekluten. Og bomullsgarnet er artig og godt å strikke med, da, synes jeg da. Og her har jeg gode, tjukke grytekluter til juleribben. Ja. Og grytekluttpar nummer 3. Det er da engler i sneen, har jeg kalt dem. De kunne jo være adventsengler også, men for grunn av farger da. For de er jo lilla og begge der. Og det her er fra bjørk fra Viking, bomullsgarn. Og englene her da, de har jeg hentet fra Arne og Carlos sine julekuler. For dem har jeg jo også strikket nå. Så de kunne fint brukes her. Og det igjen da, det her å matche litt fra andre ting, og bruke det på nye måter, det er jo en av liksom strikkekreativiteten man kan bruke. Thank you.
Og da gjør jeg en liten variant i dag, for nå snakker jeg faktisk om det nærmer seg jul, og den temaen jeg har lagt opp til det. Først og fremst, jeg har jo da utfordret meg selv til å strikke en julekule i uka frem til jul. Og her ser dere englene som vi som har brukt i grytekluttene. Men Arne og Carlos sine har fota. Det har ikke mine. For jeg synes de har vært like fin uten fota. Men kula kunne jo få fota da. Så det er engle julekula. Og så var det julekule 2. Det er da gang rundt juletreet. Og begge de her er strikket med bjørk. Og det liker så den her, og det er da harpe. Som dere ser da, så har jeg liksom litt sånn musikktema. Føler jeg litt rann da. Kunne være englesang den første, sant? Fordi at det har vært veldig mye musikk siste ukene, så jeg latt meg inspirere av det da, når det gjelder julekuler. Men jeg ble ferdig med 3 julekuler, selv om det ikke var podcast. Og det her, det nærmer seg jul, er jo litt sånn tips til hva du kan kanskje lage litt sånn hurtig, fort julegaver. Og julekulene er jo en av dem. Det andre er selvsagt alle disse her gryteklutene. Det går også ganske kjapt. Og er veldig gode julegaver. Det trenger, alle trenger en gryteklut. Og da er det jo artig å få den helt spesielle egne vrien. Din spesielle gryteklut. Så det er en god julegavestrikk. Og så tenkte jeg på at det er artig med litt sånn små gaver, sånn vennegaver. Og for en par år siden så var det jo en del sånn restegarn utfordringsstrikk. Og da strikket jeg en del av disse her små her. Så. Som egentlig da er T-bollet av Diana Trump. Og da er det liksom at du kan ha en T-posen din nede i denne lille posen. Sånn. Så da, for dem som drikker te, så slipper du at de blir knørva, og du ikke finner den kanskje i veska, så har de denne lille te-posen. En kjempefin liten vennegave. Og da selvfølgelig med pakket te da, at det er jo superlativt. Så her har jeg brukt litt av restene fra det gryteklutene. Og i dag har jeg faktisk da drikker jeg faktisk te også da, i mummikoppen min. Jeg er egentlig ikke noe tedrikker, men det er en sort te som jeg har blitt kjempeglad i. Denne her, peppermynte med lakris, anbefales veldig god. Så den har jeg da i mummikoppen min i dag. Anna liten gave som jeg har laget til da, det er den her. Og igjen ser vi engelen komme fram. Nå er det da blitt en mobilveske. Igjen for at ikke mobilen din skal bli borte eller skitten, eller du vet at det her er din. Det her tipset så jeg i familiens småstrikkblad som kom ut nå før jul. Der er det masse gode tips til raske, fine julegaver. Der så jeg også det her å kunne strikke hjertet. Mens jeg synes kanskje det mer ligner på et eller annet dyr. En katt, kanskje. Men det skal være hjertet, da. Så ut av det så laget jeg 2 julekort da, med de hjertene. Så det er jo, hvis du har enda en liten rest da, så er det jo sånne tips du kan bruke det til. Så her er det små julekort. Og etter de hjertene så var det jo igjen litt til, og da heklet jeg noen julekuler. Som også kunne blitt til julekort. Så utrolig hva du kan greie å få utnyttet av ett garnnøste. For ut av det ene garnnøste med en liten lilla rest, så har jeg altså laget 3 julekort, mobilholder og 2 julekuler. Og ja, så det er ganske mye gaver med ett nøste man kan få til. Noe annet jeg nå skal si siden det nærmer seg jul, så har jeg faktisk åpnet opp gruppe på Revelry. For det, da er det en sånn samstrikkegruppe, eller småsnakk, eller jeg gir bort ting.
som dere kan gå inn på Revelry, og da finner dere meg som Brit Strikkenerd. Så dere søker på gruppa på Revelry, så søker dere på Brit Strikkenerd, og der finner dere gruppa vår da, for den podcasten her. Og jeg har jo da lyst til at vi allerede kom opp på 75 som følger meg, at dere skal bli med meg alle sammen over på Revelry-gruppa også. Og i den anledning, og siden at jeg en veldig sånn julenerd-dame, så har jeg lyst til å gi bort en julekalender til en av dere. En julegavekalender, som er selvfølgelig strikkerealitert da. Og en av de tingene jeg vil gi bort, det er oppskriftet av norske designere på Revelry. Og spesielt kanskje dem som har podcast da, sånn som Nordic Stitches og Arctic Living, tror jeg. Og ja, Skyndir, som er en podcast som bor i England, men er norsk. Og We Be 90, er frøken Badegak. Hun har fine mønster. Og Pinneguri, som mange kjenner gjennom loppa. Bitta mi har noen oppskrifter der, Jorid Lingvik. Da har jeg tenkt å legge at dere kan få velge den som vinner den kalenderen, da får du velge mønsteren og får den dagen. Så kan dere notere til meg, og så får dere velge et mønster som jeg gir i gave. For jeg har veldig lyst til å fremme de norske designerne. Attåt da så vil det være sikkert litt garn og helt nødvendige strikkedingser som vi strikkere elsker. Så løp inn på Revelry-gruppa, meld dere på, for du må være medlem av den gruppa, og så må du skrive under der det står julekalender, gi bort. Og det må dere gjøre ganske snart, så fristen er faktisk lørdagen til midnatt, for søndagen må jeg trekke, og mandagen må jeg sende julekalenderen. Så sånn er det. Så her er det bare å springe inn. Da skal jeg snakke om hva har jeg på pinnene og fremsnakking. For det hører litt ihop akkurat i dag. Det første jeg skal vise dere jeg har på pinnene er nemlig denne her lille hua her som jeg har på strikke. Og den er designet av Nordic Stitches. Og da har jeg meldt meg på en sånn Nordic Stitches samstrikk som Ina Nitz og Arctic Knitting podcast har. Og det var litt sånn fordi at Nordic Stitches var så uheldig, hun heter for så vidt Lille Irene, at hun hadde ødelagt maskinen, eller maskinen ble ødelagt, og så hadde hun ikke muligheten til å kjøpe noen ny maskin. Og det var veldig mange av oss som følger med podcasten hennes veldig lei oss for, fordi at vi var veldig glad i å se på Lille Ren. Og mange av oss har sett på før to helt siden hun startet. For Nordic Stitches var faktisk den første podcasten jeg oppdaget. Den ble anbefalt meg via Bitta mi. Og det var fordi at Nordic Stitches hadde jo snakket om Bitta mi i den podcasten. Og jeg syntes hun var kjempemorsom og inspirerende. Og derfor synes jeg det var veldig trist at ikke hun skulle få drive podcasten sin. Så når Ina Nitz og Arctic podcast hadde den der samstrikken, en sånn oppfordring til at vi skulle kjøpe mønster for at hun skulle få tjene seg noe ekstra penger, slik at hun skulle kjøpe seg maskin, så var jeg selvsagt med på det. Og det var jo veldig mange som har gjort det, og har donert penger til Lille Ren. Så nå er hun i gang igjen. Og det er kjempebra og kjempekjekt. Så nå er det vlogg hver dag fra Nordic Stitches, som er en fryd å følge med. Hun viser da både strikking og litt sånn hva hun holder på med, og daglige hendelser hjemme hos henne. Og det har hun tenkt å gjøre helt frem til jul. Så det er litt av en jobb som hun går inn for der. Jeg skal da strikke hua hennes, ja, som jeg holder på med nå. Den heter Nordic Delight Benny. Jeg vet ikke om jeg uttaler rett Lille Ren, men det er i hvert fall det. Så jeg er ferdig med vrangborden, og skal ha litt mønster, så kommer det en liten blomsterrad, og det tror jeg blir veldig fint. Og jeg strikker dem i Drops Baby Merino, sånn som det var anbefalt, for det hadde jeg ganske mye i stasjet mitt, som det heter. Så da fikk jeg brukt litt av det.
Nordic Stitches skal også ha en mysterieallong som heter Frozen Mystery. Den har jeg vært så heldig at hun sendte meg en melding og sa at jeg skulle få den mysterieoppskriften med henne. Og attåt så skulle jeg få gi bort en åt dere. Så igjen da, så er det løp inn til den revlige gruppa, for der ligger det nå en gi bort fra Nordic Stitches til dere. Og det er veldig lett, det er bare å skrive navnet sitt at jeg har lyst til å være med, og så hvilken bok, strikkebok, dere ønsker dere til jul. Det kan være ideer til meg også, hva jeg kan få tak i. Så det blir kjempegøy. Jeg gleder meg til å være med på den mysteriestrikken, og håper vi blir en hel haug. I den revlige gruppa da, så har jeg jo linket slik at du kan se litt mer om selve mysteriet da, hva som skal til og hva det innebærer og sånn. Og det fine er jo at oppskriftene også er på norsk da, hvis noen synes det er vanskelig med engelsk, så har Nordic Stitches oppskriftene sine på norsk. Det har hun, tror jeg, nesten på alle sine. Så de er helt ok å få på norsk. Ja, det var da litt om Nordic Stitches. Gå inn og se på podcasten hennes. Og la deg forføre av Lilly Rens daglige liv og strikking. Det har i hvert fall jeg gjort. Jeg skal fremsnakke litt mer også, for jeg var da på å studere i Kristiansand, musikalsk kommunikasjon og ledelse. Det er et lite studie, men jeg da vært noe andre ganger jeg vært i Kristiansand. Og da fikk jeg plutselig sånn 40 minutter til god. Og da, hva gjør en strikker da? Løper og finner den beste og første strikkebutikken. Og litt heldig også, for jeg har fått et lite hint fra Pinneguri, for hun var på den strikkebutikken dagene her. Jeg rakk dessverre ikke hun, men jeg fant strikkebutikken. Og strikkebutikken, den heter Carmin Gave og Garn og Gave. Og det var et strikkegarnparadis av en butikk. Det var så mye garn, og jeg var bare liksom sånn, å, jeg skal bare ha 40 minutter, hvordan skal jeg klare det her? Hvordan skal jeg klare å finne alle skattene som sikkert ligger her? Heldigvis da, når du treffer og kommer på strikkebutikk, vet du, så kommer du jo i snakk med dem som er selgere og strikkere, sikkert. Så hun ene, hun heter Frøken Chili, og hun er kjent på Instagram. Så jeg fikk snakke med hun, og hun ordnet sånn at drosje skulle komme sånn akkurat når det er 40 minutter gått, sånn at jeg rakk alt. Det ble veldig bra. Og det er klart, når jeg kommer inn på en sånn strikkebutikk som Carmin, og så finner jeg blant annet datamaskiner som står åpent på Revelry, slik at kundene kan gå og søke, da er det tommel opp med en gang åt meg. For det, da har de skjønt det, synes jeg. Og klart, det jeg fikk tid av å finne garn, og det jeg da valgte ut, det var å kjøpe deres eget merkevaregarn, Carmin. Så det der tweedgarnet, det var på vei ut da, men jeg fikk kjøpt det ganske billig, med attåt en sånn tynn. Og det skal bli en genser. Og bare se på de her vakre blå fargen. Det er bare, da blir det bare sånn, kose med garnet. Ja. Og så fant jeg noe som jeg ikke har funnet før. Det var fra noe som heter Bånsull. Et firma som heter det, og garnet heter også det. Og det er litt sånn naturfarger, og det er lammeull, 100%. Og det er laget i Danmark. Og det fikk jeg fryktelig lyst til å strikke et sjal av. Det var kjempedeilig. Det minner meg litt om nøstebarnet sitt. Og så måtte det bli med litt Regia garn hjem, et litt sånn fargerikt, litt tjukkere enn jeg bruker å ha, og et litt vanlig tynt, men som er noe sånn flekkått inni, så det blir litt spennende å se hvordan kan det bli. Jeg måtte falt over for å kjøpe en bok, som jeg selvsagt anbefaler. Det er av Lene Samse, Ego-strikkboka. Det som er fint inni her, det er som er fint. Og jeg har jo skulle egentlig ha fri hver dag, sitte og strikke alt jeg har lyst til å strikke. Men jeg har jo da heldigvis en jobb, og det er jo bra det også, sånn for penger til å kjøpe garn og strikkebøker. Det går til lite annet også da, men nesten bare så vidt at det går til noe annet.
Her er en nydelig, nydelig genser. Håper dere ser den. Den står litt på ønskelista. Og så Ella heter genseren der. Og så hadde hun en noe fine sjal som jeg har lyst til å strikke. Hun hadde også en annen genser. Ja, hun hadde masse genser. Jeg liker denne genseren som at hun har det her bladmønstret som går igjen. Masse hennes klær da. Og så den jakka her. Til Dahlia-jakka. Det ligner jo litt på den genseren. Så det blir helt sikkert en genser med et eller annet bladmønster. Utifra ego-strikkboka hennes. Så det her er jo absolutt noe man kan ønske seg til jul. Så jeg har jo kjøpt da julegave til meg selv litt før jula da, kan en si. En annen framsnakk jeg skal gjøre i dag, det er to damer som bor på Oppdal. Og de har en podcast som heter Marit Garnkaos, altså Marit, hun startet den selv. Og så har jeg sett Lisa da, blitt med. Og i løpet av det året her så har de da gått videre med å utvikle konseptet sitt. Så jeg har da bestilt garn, og først og fremst strikkeveske. De var så søte med alle hjertene på. Og det jeg liker aller best med garnet, det er selvfølgelig vakre farger, men de har utrolig morsomme navn på det garnet sitt. Så den her, litt rosa-oransje fersken farger, den heter da Grannvær. Det er jo typisk gammelt oppdalsnavn de bruker. Og så har de noe som heter Fresje. Det er en fantastisk vakker grønn-blå farge. De har jo selvfølgelig sånn hva det skal være, og det husker jeg dessverre ikke. Men hvis dere går inn på podcasten deres, så finner dere forklaringer på det. Og jeg anbefaler absolutt å følge Marit Garnkaos. Det siste nøste jeg kjøpte da heter Atiat Komme. Jeg kan ikke snakke så oppdals da. Men det er jo litt sånn natur, sikkert litt sånn lyng og myr og stein og fjell. Og føler jeg litt sånn til minnemann da. Og så, det er jo Lisa da, som har også er kunstner, eller gullsmed jo egentlig. Hun lager da sokkblanket, eller sokketeppe, kan jeg kalle det. Og det her er kjempemoderne i utlandet, og jeg har jo sett det på en del av podcastene der. Da strikker du altså sokka med å ta ut tråden her, og så bruker du det til å strikke sokka av. Så dette teppet da, er da det som skal bli et par sokka. Og her har jo da malet på sokka også da, og Lisa. Lise heter hun. Så det her blir kjempespennende. Jeg har hatt kjempelyst til å prøve det her lenge. Og det er også noe jeg synes er kjempebra nå, er at nå popper det jo opp norske garnfarger i alle slags små grender og ytterkanter og i byer og ja, hvor det er enn i Norge. Så nå trenger ikke vi å bestille fra utlandet for å få tak i de godisene som de har hatt lenge. Og det er veldig positivt. Så jeg framsnakker absolutt ulltøsene, som de kaller seg. Og dem finner dere på nettet, og hvis dere går på Marit Garnkaos, så finner dere jo linker til ulltøsene der. Så absolutt fine julegaver til en selv, og gå og handle til dem. De skulle legge ut noe nytt nå i forhold til jul. Og så bruker Marit å legge ned en liten pose med lavendel. Lukter bare kjempenydelig. Ja, da vil jeg avslutte denne podcasten her og takke for alle dere som har vært innom og kikket. Det er kjempehyggelig, og det har vært kjempehyggelig med alle de positive tilbakemeldingene jeg har fått via Instagram og Facebook og på podcasten. Fortsatt å like meg, er det det heter? Trykk på den abonnement-knappen. Altså, det er jo stas med flere likere. I forhold til utfordring videre da, i forhold til der 50-årsgaver, så er det faktisk 9 sånne alpakka der, som skal til pers.
Om jeg blir ferdig med det til neste uke, det er vel kanskje litt trolig, men det er noe prosjekt som kan gå ganske kjapt. Så blir jeg motivert, så skal vi se at det raser og går på pinnen. Så vil jeg jo da minne dere på å gå inn og være med meg på Revelle-gruppa mi, Brit Strikkenerd, hvor det ligger to gi bort gaver. Først en svær julekalender som jeg skal sende til en av dere, og så Frozen Mystery fra Nordic Stitching. Spreng inn og lik meg i den gruppa, så har du muligheten å vinne to fine premier. På bakrommet så har jeg jo da, kommer jeg til å vise noen bilder fra Pust-konserten jeg var med på, la med fam. Dere kommer til å få se litt inn på Tune-bilder fra hva vi holdt på med i Skrekk og Gru-helga. Kanskje en liten videosnutt når mannen min Ola tar helt av å lage litt futt og fart. Hvis vi får det til. Og selvfølgelig, jeg vil også snakke om Sigurds julekalender. Jeg har, på grunn av at vi alle har hatt det veldig travelt den siste tida, så har det jo vært litt lite aktivitet. Men vi var inne og panta en haug med flasker nå til helga. Så nå er kalenderen kommet opp i 4000 kroner nesten. Så håper vi å få til en liten loddsalg til helga. Så jeg må ut og sjekke litt butikker sammen med Sigurd om vi kan få sitte noen plasser. Vi har fått en haug med premier. Så det blir bra. Da sier jeg takk for meg. Og takk til Sigurd som har hjulpet meg i dag også. Og så møtes vi forhåpentligvis neste helg, eller neste mandag, blir vel podcasten sendt ut med vinnerne av premien. Ha det! Vi strikkes og snakkes! Boom. Jeg visste det. Jeg vet hva skal skje. Ja!